klassen har hatt mer av høyder, 4 feil om tiden som de har hatt. Denne dagen finner vi bare en kvart. Gud, at vi lærer det til å finne. Dette halvannen time, ned til avsendelsen, så er det en time måte. Det går ikke. Jeg kunne ha glemt hva som helst annet, men ikke lommeboka har passet til høyden. Til start skal vi ha startnummer 25 Mikkel Flapp og Stepskar i vel. Vi blir startnummer 26 Victoria Thomasen Kjelland og startnummer 28 Hedda Stoltvang. Hold seg klare. Men det ser veldig bra ut, Eva, egentlig. Ja. Vi kommer tilbake etter sommer. Ja.